Hei sånn, mitt navn Espen Faugstad. I denne videoen her så skal jeg vise deg hvordan vi kan lage collections. Collections, det lar deg organisere bildene dine i forskjellige mapper på en virtuell måte. Det vil si at bildene de blir ikke plassert i noen nye områder på din datamaskin. Det er kun i Lightroom 4 de blir organisert på en ny måte. Og collections, det finner du på venstre siden her. Her har du et panel som heter collections. Hvis jeg trykker her, så vil jeg åpne det opp. Men, siden jeg ikke har laget noen collections for øyeblikket, så er det ingenting der. Jeg trykker på plusstegnet her, og da ser du vi kan lage en collection, og vi kan lage en collection set. En set, det er rett og slett bare en mappe som inneholder collections. Her vil jeg lage en som jeg kaller da for land. Og nå vil jeg kategorisere bildene mine etter land, så nå har jeg laget en collection set som heter land, og nå skal jeg lage en collection. Og den kaller jeg da for chat. Land, og så får jeg muligheten til å plassere den i et sett, og det har jeg lyst til. Ok. Sånn, og så skal jeg bare sørge for at den er riktig, noe annet riktig. Og så lager jeg en ny en, collection, og den kaller jeg da for Norge. Og den vil jeg plassere på siden av Shetland. Sånn. Ok, og så går jeg til bildene mine. Og grid view, loop view, E for loop view og G for grid view. Jeg er i loop view. Jeg synes det fungerer best når jeg skal begynne å kategorisere bildene mine på denne måten her. Og så begynner jeg. Dette bildet er tatt i Norge. Dra det inn. Tatt i Norge. Dette bildet er også tatt i Norge, så jeg vil markere begge to. Da trykker jeg Ctrl, og så klikker jeg en gang. Hvis du er på Mac, så holder du inn i Command og klikker en gang. Dra begge bildene inn. Dette bildet er tatt på Shetland. Holder inne Ctrl eller Command. Shetland, Shetland, Shetland. Disse fire bildene blir tatt på Shetland. Dra de opp og slipper de inn i Shetland. Så går jeg videre. Skal vi se. Vietnam, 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 Vietnam. Norge. Roma, tror jeg. Norge. Norge og Shetland og Shetland. Sånn. Nå har jeg kategorisert disse bildene inn i noen virtuelle mapper. Som sagt, det har ikke forandret plasseringen på din datamaskin, men i Lightroom 4 så er det da forskjellige måter å se bildene dine på. Og dette er kjempelurt å gjøre. Og hvis du for eksempel skal lage en fotobok, eller en bildeframvisning, eller samle dine beste bilder som du har lyst til å plassere i, på en webside, så kan det være lurt å lage en collection set som du kaller for eksempel fotobok, og begynne å plassere inn bildene fra library-panelet. Plassere de inn i collections, sånn at når du kommer til for eksempel bok, så kan du si, ok, jeg vil lage en fotobok basert på alle bildene som er lagt i collection, som heter for eksempel min første fotobok. Det er slutten på denne videoen her. Mitt navn er Espen Faugstad, og på vegne av utdannet.no og foto.no, så ønsker jeg deg en riktig god dag videre.